I dette delkapitlet er vi tilbake igjen til å regne med pluss og minus. Vi skal regne sammen ledd med potenser. Det betyr at vi regner sammen med å bruke pluss eller minus. Og da er det viktig at vi skiller mellom det som vi har hatt på de tidligere sidene. Vi er nå på side 62 i boka. Når vi multipliserer, så jobber vi på en måte. Når vi multipliserer med potenser, så jobber vi på en måte. Og når vi regner sammen ved hjelp av pluss og minus, så jobber vi på en annen måte. Jeg skal vise noen eksempel og en regel for hvordan vi skal jobbe. Deretter noen eksempeloppgave. Dette her er en eksempeloppgave på hvordan vi jobber når vi regner sammen bokstaver. Og da kan vi kun regne sammen de bokstavene som er like, fordi at de er symbol på tall. Så det betyr her at vi kan regne sammen 3a og a, og 4b og 2b. Og det som vi nå har lært er at vi kan si at 3a minus a, det blir til 2a. Og vi har også lært at 4b pluss 2b, det blir 6b. Og vi husker i tillegg at svaret må stå i alfabetisk rekkefølge. Så svaret i dette regnestykket her blir 2a pluss 6b. På samme måten så er vi nødt til å forholde oss til potensuttrykk når vi skal regne sammen dem. Og det første eksempelet her, her har vi like potensuttrykk, vi er a i andre hele veien, sånn at da blir ikke noe krøll i systemet. I eksempelet som kommer under firkanten her, så blir det litt mer krøll. 5a i andre pluss 4a i andre minus 3a i andre. Kan vi regne sammen slik som det her. 5a i andre pluss 4a i andre, da har vi 9a i andre. Og så tar vi vekk 3a i andre, og vi står igjen med 6a i andre. Så vi teller altså med andre ord a i andre. Vi har 5, vi legger til 4a i andre, og vi tar vekk 3a i andre for å få 6a i andre. Så ser vi på den nederste. Og her har vi to forskjellige x-er. Vi har x i tredje, og vi har x. Og vi har x i tredje igjen. Og de som vi kan legge sammen, det er x i tredje. De kan vi legge sammen. Og 2x her, sånn, eller den x-en, den må vi behandle for seg selv. Fordi at den er symbol på et annet tall. Sånn at x i tredje, det er symbol på et tall. X, den er symbol på et helt annet tall. Vi regner da ut dette på følgende måte. Vi begynner med x i tredje, og sier at vi har 3x i tredje pluss 4x i tredje, og det blir til sammen 7x i tredje. Minus 2x-en, den står igjen alene uten at vi kan hverken legge til eller trykke fra noe, for det er ikke oppgitt i oppgaven. Så da må den i svaret også stå som minus 2x. Så hele svaret her blir 7x i tredje minus 2x. Legg i tillegg til at her så må du ta det i synkende rekkefølge. Sånn at du har x i tredje først. Hadde du hatt en x i andre, så hadde den kommet deretter, og så kom x. For den er jo da x i første, hvis vi tenker sånn. Så her må vi ha x-ene, eller potensene i synkende verdi. Så tenker vi med regelen. Ruller oss ned til den. Når vi regner sammen ledd med potenser, så kan vi bare regne sammen helt like potenslegg. Ledd når vi plusser, når vi adderer eller subtraherer potensledd, så kan vi kun regne sammen helt like potensledd. Når vi regner sammen ledd med potenser, altså vi er på pluss og minus igjen, så er det viktig at vi ser at det er en stor forskjell mellom det og det å gange sammen. Så det er altså en stor forskjell på hvordan vi jobber når vi multipliserer og eventuelt dividerer potensuttrykk.
blir ikke det så mye divisjon i dette kapitlet, men i alle fall multiplisere. Og når vi adderer eller subtraherer potensuttrykk. Og den store forskjellen den ligger i at når vi adderer eller subtraherer, når vi tar pluss eller minus i et potensuttrykk, så kan vi bare regne sammen helt like potensledd. Og det betyr at har vi x i andre, og vi har en x i andre, så kan vi plusse de sammen slik at vi får 2x i andre. Men har vi x i andre og y i andre, så vil svaret vårt bli x i andre pluss y i andre. Vi kan nemlig ikke sette dem sammen på noe vis. Og vi tenker for oss noen oppgaver. 240 A. Vi er på side 62 i boka, og vi regner også noen oppgaver fra side 63. Vi sjekker først at potensuttrykkene som vi skal plusse sammen er like. Og det vi har her, det er rett og slett 2y i femte. Det vil si at vi har y i femte pluss y i femte. Det er 2y i femte. Pluss at vi har 4 til. Vi tenker oss tid til å skrive det opp. Og til sammen da så har vi 6 y i femte. Dette er kun for å illustrere. Når du blir god på å plusse sammen potensuttrykk, så tenker du bare 2 pluss 4 og se hvor mange potenser du har. Eller hvilke potenser du har. Ja. Så sjekker vi i 241c at det er a i tredje, a i tredje og a i tredje det dreier seg om. Ja, det er det hele veien, så da kan vi ta pluss og minus, slik som vi gjorde her oppe. Nå går jeg rett på sammenregninger uten å dele opp. Men jeg vet altså at her har vi 4a i tredje, her er 5a i tredje, og her er minus 6a i tredje. 4a i tredje pluss 5a i tredje, det er 9a i tredje, minus 6a i tredje. Det gir meg 9 minus 6 er 3a i tredje. B. Her har vi 3x i tredje, og vi har minus 2x, og vi har pluss 4x i tredje. Så her har vi altså x'er i forskjellig grad. Her har vi x i tredje, her har vi x i første, husker vi. Og da kan vi kun regne den og den sammen, mens den må komme til slutt. Og så er det også noe som sier at hvis du har potenser av forskjellig grad, x i tredje er mer verdt på en måte enn x i andre, som er mer verdt enn x i første. Så da stiller vi det opp etter hvem som er mest verdt. Så det betyr at i svaret vårt så vil vi først få x i tredje, og deretter får vi x'en. Så da sier vi 3x i tredje pluss 4x i tredje, det er 7x i tredje, minus 2x. Og her har vi svaret vårt. Nettopp på grunn av at vi bare kan regne sammen helt like potensledd. 244b, den er regnet som en brun oppgave. Og her må vi se etter hva er det vi har. Jo, vi har y i tredje, og vi har y i sjuende. Da er det altså den og den vi kan regne sammen, og den og den. Vi begynner med minus 8y i sjuende, minus 3y i sjuende. Her ser vi at vi har en negativ 8, minus 3, så da skal vi få minus 11y i sjuende. Og så har vi 13y i tredje, minus 4y i tredje. Da skal vi ha pluss 9y
i tredje, og legg merke til også at y i sjuende er mer verdt enn y i tredje. Altså kommer på en måte før i svaret. Eller helt faktisk.